For det første, da er det da instruksjonsvideo for Evolution-type dieselbrenner. 3200. Om USA heter det. Ja. Dom USA. Så vanligvis så kommer jeg opp, og så stapper jeg inn og får strøm på saken. Ja. Og da kommer displayet opp her. Ja. Og nå er det 1,2 bar. Men vanligvis, hvis vi har vært vekke, så har det blødd seg ned. Så da må jeg først, ja, da står det AC, AC. Ok, det er AC, hvis ja. Det er blødsignert. Og så, da må du inn i der, og så er det en blå ventil her. Så vi åpner, og så ser du på at det står stiger trykket. Ja, og det skal være på? Det skal være over 0,8. Ja. Så når du kommer opp, så står det gjerne nede på 0,5 eller et eller annet okay. sånt. Ok, ja. Og så er det klart at for å få den opp på 1, så må du ha pumpa i gang der okay. oppe. Ja. Men bare hydrostatisk trykk fra tanken er nok til å starte den, så du trenger okay. ikke ha pumpa i vannet. Så da kommer den maks opp på ja. 0,8. Så da er det den blå der. Den der, ja. Ja. Og da forsvinner det AC, AC, og så kommer trykk. Ja. Og så lukker vi bare igjen. Lukker vi bare igjen. Og så på denne siden, det er temperaturen for dusjen, det står der. Ja, altså. Dusj og varmt vann inne. Ja. Den er radiatoren. Ja. Nå står den på 60 grader. Det er temperaturen på dusjen. Ja, den nederste av de to gule der. Ja. Som viser at den er aktivert nå. Ja, den ser det. Og så hvis du skal se på radiatortemperaturen, så skrur du på den. Da switcher den over. Og nå står den på? Ja, 48. 60. Ja, for det er gyselig dårlig til det. Ja, displayet der. Som vi ser, nå står han på 60 grader, ja. Tror jeg. Ja. Ja, 57, og så gikk ja. Han opp der, 59 og 60. 60, ja. Så nå går det 60 grader sammen ja. Rundt i det. Men for å aktivere den, hvordan gjør du da? Trykker du på noen knapper? Nei, vanligvis så pleier det bare så lenge. Men hvis den står helt av, så er det bare den. Ok. Sånn, så nå klarer han seg selv. Men hvis jeg vil skru av radiatoren, ja, da er det den. Tar du den. Akkurat. Ja. Jeg bare, sånn som de andre, hvis det er noen som kommer her alene en gang, så. Ja. Når jeg reiser, så pleier jeg å bare dra ut den, så begynner vi å ta med sånn som det er når vi kommer opp.